den største ansiktsløftningen i byens moderne historie. Om kort tid skal politikerne bestemme hvordan den nye bydelen i Bjørvika skal utformes. Men det er mange skjær i sjøen før havna kan glitre som planlagt i år 2010. Byaktivistene frykter at de pengesterke investorene skal ødelegge idyllen. Byen tilhører Oslo. Den tilhører ikke, det er ikke noen lekegrind for pengekåte folk, altså. Advarer mannen som har kjempet i over 10 år for å få Oslos enorme havneområde tilgjengelig for mer enn bare biler, sprøytenarkomane og prostituerte. For ikke å snakke om de mange tusen konteinerne på havna. Det var jo helt spedalsk det vi gikk ut med i starten, å si det at byens sjøside kunne brukes noe annet enn havn. Det var ingen som var enig i det i starten. Men byaktivisten ga seg ikke, og med salg av eget hus og hjem som finansiering, vant han til slutt fram i kampen mot havnevesenet. Det er jo nå på tegnebrettene kampen skal stå, da. Hva er det vi skal få i stedet? For med planer om å plassere trafikkmaskinen i tunnel, har politikerne vedtatt at 500 000 kvadratmeter med havn skal bebygges. Jeg ser på denne saken som den viktigste vi har i dette århundret nærmest. Da. En byplan som skal inneholde både opera, akvarium, museer, middelalderby, parker, næringsbygg og minst 2000 boliger. Det blir jo enda flottere enn Aker Brygge, for å si det sånn. For du får jo både sola og utsikten fra samme side. Men det koster penger å planlegge by. Bare i år bruker kommunen og staten godt over 10 millioner kroner på den nye planen. Enda flere millioner kroner ligger bak de mange skissene, som har lagt utgangspunktet for det som nå kan bli sluttegningen, og som politikerne i løpet av få måneder må ta stilling til. Det kommer til å bli høyt, i hvert fall i bakkant, og så kommer det til å bli lavt i forkant. Og dette her blir jo Russland. Dette blir det vi har sett i skrekkbildene fra kommunistiske stater, altså med sånne bygninger som overvelder folk. Hvem skal Bjørvika være for? De skal være for folket, synes jeg. Det skal være sånn at man kan bo der, og man skal få lov til å jobbe der, selvfølgelig. Så lenge som det er kapitalen som er byutvikler i Oslo, og politikerne og fagetatene har så lite vi skal ha sagt, så har vi ingen grunn til å tro at dette kan bli noe særlig bedre. Det ser jo der borte hotellet til Thon, som allerede står der. Vi ser jo skrekkøglene fra 80-tallet rett bak. Og nå må jo byens befolkning forstå at det er livsfarlige ting på gang. Hvilken påvirkning har egentlig du som politiker på utformingen av Bjørvika? Jeg tror den er både og. Den påvirkningen vi har er også å legge til rette de grunnleggende prinsippene. Hvor man ikke skal bygge, for eksempel, er det som vi til syvende og sist kan styre best. De byggbare områdene derimot er det ingen tvil om at de pengesterke står i kø for å kaste seg over. Med en tomteverdi anslått til nesten 6 milliarder kroner, som skal omfatte snaue 2000 boliger i en by som trenger nærmere 40 000 boliger i løpet av de neste 15 årene. Og med en vedtatt tunnel i milliardklassen, som foreløpig ikke har full finansiering, er mulighetene store for at dette vil bli kostbare og ettertraktede tomter, både for vanlige folk og for investorene. Det er jo en indrefilet. Dette er jo indrefileten i Norge å bygge på. Så det er klart de vil slåss om å få komme hit. Vi formidler stadig til utbyggerinteressene at her må dere på en måte roe dere litt, fordi her trenger vi det hele skrepet. Og vi mener jo at denne planen gir oss et veldig godt grunnlag som en helhetsplan. Kunne du tenkt å flytte dit, eller? Det kunne jeg, hvis jeg hadde hatt råd. Kan du love folk at dette ikke skal bli bare et område for rik folk? Hvis jeg fikk bestemme, så ville jeg gjort sånn. Der svarer jeg ja. Du kan ikke love det? Nei, så som politiske flertallet er i Oslo akkurat nå, og de temaene vi har hatt tidligere, så ser det ikke ut til at jeg er villig til å bruke virkemidler for å få det til. Oslo-politikeren lover likevel at hun ikke har gitt opp kampen mot kapitalkreftene. Men hvor høye og brede bygningene blir, og hvordan det hele skal se ut når den nye bydelen står ferdig om 10 eller 20 år, gjenstår å se. Og så spørs det da om byaktivistens kamp var forgjeves.
Byen vant. Byens befolkning har jo vunnet. Men det er mulig de taper. Hvis kvadratmeterbaronene får lov å slå til, så var det kanskje ikke noe gevinst i det hele tatt. Var det verdt det? Ja. Det var det verdt.